Hold up. Hallo, og velkommen tilbake til en ny video. I dagens video så jeg her med Elise. Men vi skal i bursdag, så det derfor vi liksom ser litt pyntet ut da. Vi skal lage en litt morsom video i dag. Vi skal teste Red Bull, mange forskjellige smaker. Ja. Du er litt mer glad i Red Bull enn meg da. Ja, det kan jeg si. Jeg er ikke sånn som er veldig glad i som energidrikker, altså. Jeg drikker ikke så mye energidrikk. Du drikker mye Red Bull i forhold til meg, da. Ja. Men det går fint. Vi prøvde å finne alle smakene, men hvilken smak var det vi ikke hadde? Apelsin, tror jeg. Apelsin. Vi fant ikke apelsin. Så vi har ingefær og tropical, cola, ja, cola og... Acai, jeg vet ikke, og lime. Ja. Vi har fem forskjellige Red Buller som vi skal smake på nå. Jeg tror ikke jeg kommer til å like alle, men ja. Tror ikke jeg heller. Vi kan egentlig bare sette i gang, så ja. Hvilken skal vi smake med? Skal vi begynne med de ekleste? Ok, hvilken tror du er eklest? Ingefær. Skal vi bare begynne med ingefær? Ja. Ok, du kan få lov til å smake først. Skal jeg smake først? Ja. Jeg føler at jeg ikke kommer til å like den. I det hele tatt. Ok, vent da. Jeg drikker ikke så mye vanlig Red Bull heller. Jeg drikker mest sånn der battery med sånn smak her. Jeg tror ikke det er bra å drikke så mye energidrikker. Og vi skal i bursdag og komme ut av masse energi. Jeg så nettopp sånn VG-reportasje og sånn der advarer mot tenårings... sånn der... ja, greie. Så det er ikke bra å drikke så mye Red Bull og sånn. Så kommer vi å drikke fem! Dritbra! Ja! Nei, nå vil jeg ikke så mye. Nå vil jeg... Åh, ettersmaken, fy faen, nei. Ok, nei, det smakte ikke så godt. Men jeg likte ikke ettersmaken i det hele tatt. Nei. Den var skikkelig ekkel. Vi kommer ikke til å gjøre terningkast eller sånt, for vi kommer her til å bedømme dette hva vi synes var best, for jeg synes det er veldig vanskelig å bedømme sånne her ting. Yeah. Skal vi ta cola da? Cola, ja. Yeah. Jeg drikker heller ikke cola så mye, altså. Jeg drikker bare Pepsi. Jeg liker ikke cola. Sorry, cola er bare godt på kino. Og så skal jeg bare drikke med en gang uten aksjonen din. Åh. Jeg likte det ikke. I det hele tatt. Nei. Ettersmaken, bare vent. Nei, kan vi drikke med de jeg vet er gode? Ja, for du har vel smakt den her, har du ikke? Nei, jeg har smakt den. Du har smakt den, ja. Ja. Ja, Elisa har smakt den, for hun drikker jo redden. Men hva er det her? Men hva smaker... Men den smaker jeg bare... Selv om jeg ikke liker den, så må jeg bare... Den smaker cola først, og så smaker den jævlig. Smaker litt cola godteri først, og så bare... Ja, vet du det der cola-flaskene som er sånn, smaker sånn? Den smaker først sånn, og så begynner den bare å smake ekkelt, liksom. Men det var faktisk ikke så ille som jeg først tenkte, det er sånn... Men det er sånn, hvorfor ikke bare kjøpe cola godteri? Jeg hadde aldri drikt den igjen. Nei, jeg hadde ikke drikt den igjen, for å si det sånn. I hvert fall ikke kjøpt den. Jeg hadde kanskje hvis jeg hadde fått tilbudet, men aldri... Hadde jeg fått den, så kunne jeg drikt, men nei. Hadde vi ikke hatt noe annet. Skal vi ta den da? Lime. Den har jeg litt tro på, faktisk. Vi har ikke gjort sånn med noen, da. Å, ok, vi kan vise litt mer sånn. Først så smakte vi den der, vi glemte å vise den. Så vi på den der cola-greia her, den der lime-greia. Ja. Ok, det her føler jeg kommer til å bli god, for jeg har hørt veldig mange som liker den. Jeg føler den der kommer til å være god. Jeg gleder meg. Jeg tror vi har smakt det beste til slutt, altså. Den var god, men den var ikke god på samme måte. Jeg må smake på det, for jeg bare svelger gjennom en gang. Det er et eller annet jeg smakte før som ligner, men jeg vet ikke hva. Jeg synes den var god, jeg. Jeg synes den var helt grei. Så den var ikke ille. Jeg kunne drikke den igjen, liksom. Ja, jeg jo. Altså, hadde det vært tommel opp eller tommel ned, så hadde jeg gitt den tommel opp, liksom. Ja, jeg jo. Den var faktisk god. Føler den her kommer til å være veldig god. Og jeg vet at den der er veldig god, da. Ja. Så nå skal vi bare gå rett over på den der. Acai eller acai eller et eller annet. Jeg tror det er acai. Ja, det står der. Vet ikke helt hva den smaker, men Elisa har smakt den, så... Jeg synes den er kjempegod. Det er ikke alle som synes den er god, men... Jeg elsker den lydende. Ja, det er skikkelig sånn... Ok, jeg kan smake først, og siden du har smakt den. Ja. Det var veldig godt, det. Veldig søtt. Mhm. Men det var god. Den var god, liksom. Veldig godt, det. Jeg må smake den her på litt, jeg. Å, jeg elsker det. Jeg tror faktisk jeg synes den var bedre enn den. Å, jeg synes den der er så god. Men jeg likte den også. Jeg tror kanskje... Jeg synes faktisk denne her var veldig god, faktisk. Ok, nå er det denne yellow edition, som er sånn tropisk. Og denne vet jeg at kommer til å være god, for alle sier den er god. Ja, alle tropiske ting er god, da. Hallo? Eller er god, er godt. Ja. Så, let's go. Vi må ta sånn der deilig lyd. Jeg elsker denne lyden. ASMR-greier.
Men den var god. Antropisk er godt. Ja, den er skikkelig god. Men jeg vet fortsatt ikke hvem jeg liker best av disse to, altså. Vent da, jeg må smake på den igjen, fordi liksom den er god. Jeg må smake på alt på litt, jeg. Den var faktisk sykt god, liksom. Jeg trodde denne skulle være bedre enn den var, faktisk. Jeg tror det, ja. Skal vi bedømme dem, men jeg må smake på de her en gang til nå. Jeg må jo smake på alt det, for jeg husker jo ikke å smake det. Ok, la oss smake. Hva smaker på alle de andre, så smaker den her piss. Mm. Nei, det er i hvert fall ikke noe mer. Fy søren. Når vi har smakt på så gode, så smaker de to helt for jævlig. Nå skal vi bedømme dem fra 1 til 5. Det burde bli bare 4 da, fordi jeg har delt førsteplass. Dette er delt førsteplass mellom Acai og Lime. På andreplass, det blir tropisk. Og så kommer, jeg tror kanskje jeg skal ta den der. Det er, som tredjeplass. Ja. Som ginger, ingefær heter det på norsk. Og så cola som siste, for den var helt... Den visste jeg ikke det helt at. Jeg følte som første gang vi smakte det, så følte vi var litt sånn der, vi var veldig åpne på at det skulle være godt, vi prøvde å få det godt. Men når jeg smakte på det nå i etterkant etter første gang, så var det sånn, skikkelig. Jeg prøvde alltid først å finne ut hva smaker det er, og så bare glemte litt, det var ekkelt, for jeg var helt opptatt av det. Nei, men de to var faktisk helt for jævlig, hvis jeg lov til. Ja, det var skikkelig ekkelig. Jeg kommer aldri til å ta det der igjen. Jeg har en veldig klar førsteplass. Dette synes jeg var veldig god. Den grønne, det er den der Lime Edition. Jeg synes det er så vanskelig på alle andre. Det står ikke sånn nippende mellom de to. Yeah. Jeg tror jeg ser den. Dette er min andre plass. Dette er så klart tredje plass. Så har vi de. Jeg tror de er delt, men jeg har ikke lyst til å smake på ditt, jeg. Nei, jeg gidder ikke smake på ditt, for det er så ekkelt. Jeg klarer ikke å velge mellom de to, for det er så ekle. At jeg gidder ikke smake på nytt for å finne det ut heller. Så jeg tror jeg bare tar de på delt. De her kan vi kaste rett i søpla. Det går heller i et vindu, eller? Oi. Oi, tenk hvis det står noen der. Så står Liana der. Håper dere likte videoen og synes det var gøy å se på. Og at dere synes det var gøy å ha med Elise. Ja. Så vi snakkes egentlig bare i min neste video. Så ja, ha det!